No, I turned wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and you. Can you love me again? Som unge forelska jeg meg I en fotballklubb kalt Arsenal, og det klart at jeg måtte ta turen over når argeste titelrival kom på besøk. Ødegaard mot Haaland, Arteta mot Guardiola, London mot Manchester. Vi spoler tilbake til onsdag morgen, til en kar som først og fremst trøtt, men jækla nervøs. Og jækla glemsk. For jeg glemte drona mi I det flytoget pullet opp. Og da tenkte jeg, vet du hva, jeg må dra med noen. Jeg må finne en høy sluggert som kan filme fugleperspektiv for meg. Yes, hello. Hello, Mr. Matsutaki. I don't know if you remember me, but we met a few years ago. This is the most iconic moment in my whole life, yeah. Honestly. But, hello? Hello? Så siden min kompis Per ikke gadd å stikke med meg, så måtte jeg finne en annen høy sluggert, og jeg gikk gjennom hele vennelista mi, og fant til slutt Espen Fjærvoll Aka F-Voll. Han 204 på sokkelesten, derav en fin fyr å dra på tur med dersom du trenger en drone. To London we go! Første gang jeg drar opp kamera, du må bare prestere med en gang. Jeg har hørt musikken. Hvor vi nå? KTVP. Jo, der har vi. Vi sleit litt, men der har vi en omsider. Espen tviler på mine ferdigheter som reisleder, men jeg skal fikse det her. The drippy car. Hi, guys. What did you say this part was? Kensington. Yes, and it was the most... Expensive. Yeah, the most expensive part. Yeah, most expensive part. Yeah, yeah. You choose the best part. Yeah, exactly. Only the best for us. Yeah. Hvorfor går du ut av kamera? Sånn, ja. Check in. Det var ikke før tre. Vi frykta det, og det skjedde. Men vi har en plan. Vi ikke kun for å se på fotballkamp. Vi her også for... Hva dumme? Det også. The fucking pints, lad. Så nå blir det pint. Ait, ta turen med oss. Dette blir moro. Oopsie. That's my bad. I'm sorry. Cheers. Nei, men den var jo fylt opp til randen, mann. Faller de priserne var svære, ass. De var svære. Som vi liker, mann. Skål for at vi endelig I London. Salud, min venn. Men du vet hva man vanligst pleier å gjøre etter at man tar et skål? Drikke. Ja, se. Vet hvem som drikker, ja. Jeg vurderte å bestille med en dobbeltsekk. Nei, jeg burde angre på det. Men vi kan bare skype. Ja, vi skyver de sammen. Ja, det speil og så du får ordnet barten også. Ja, ikke sant? Så har vi badekar som begge to kan ligge oppi. Kose oss. Hvem ligger nederst? Nei, det må du. Jeg tror det. Jeg har en hygiene der, tror jeg. Nå skal jeg og Espen bare ta og kose oss litt, og så straka vegen opp til Emiratene. Espen! Drakt! Saliba! Vet du hvordan drakt jeg av meg, Espen? Den her skal jeg gå I. Faen ikke. Hvorfor har du det? Jeg tok med en alene for det greia der. Det løgn. Jeg vurderte å ha den under, men jeg feiget ut. Jeg hadde fått bank. Løgn! Dette her hettegenser som jeg skapet meg under. Og bakpå. Jeg melder at vi skal av på Arsenal. Du melder at vi skal av på All the Way. Det det nøyaktige stedet som jeg gikk av på når jeg så Arsenal mot Bournemouth for 48 år siden. Og jeg sverger, fordi vi skal over en bru, og så har vi stadig på høyre siden. Og så går vi gjennom sånn underground shit. Det All the Way Road? Det Arsenal. En pils. Ja, en pils. Espen, da var et faktum. En pils til meg. Tankene etter slik en fiasko. Jeg trodde du mente Nando.
Få se da. Det var som jeg skulle si, kjøre på boomerang. Ja, da fikk jeg meg litt sånn. Han holdt på med boomerang i 2023. Se, røven til Tony. Jeg husker hvor den sto. Vi skulle ha på Arsenal. Men det koster en pils. Ja, det fair. Ja. Espen, Espen! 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 Gi meg den dyreste pilsen. Ok, lads. Det er sånn, uten å kødde femte gangen jeg gjør det der i dag. Skål! Skål da! Skål! Smile pent i kamera da. Smile pent. Smile da. Smile. Jeg har sett deg før. Vi har sett den før. Ja. Aldri sett det så bra mulig. Takk, man! The crowd! Hey! We want the ring! Action the ring! Action the ring! We want the ring! Action the ring! Min gode venn Espen. Ja. Vet du at jeg har risikert vår inngang? Nei, men nei! I stedet for å skrive Mr. Sander Dahle, så har jeg skrevet Sir Sander Dahle. Fordi jeg er faktisk en sir. Jeg eier 1 kvadratmeter med land i Irland. Irland? I Irland. Og jeg glemte, jeg glemte beltet, men jeg glemte også sertifikatet på at jeg faktisk er en sir. Så det er det eneste som hindrer oss fra å gå inn. Ja, men nå skal vi inn. Ja. Perfekt. Og hva kaller du meg da? Shatter. Eller sir. Jeg godkjenner det også. Jeg vet at det her er lenge siden jeg har opplevd. Jeg føler at dette her er en Champions League night. Skjønner du hva jeg mener? Det er wild, ass. Is it possible to like pluck one simple tiny little grass? I'm not allowed on it. Mission failed! What? That worked? Hello? Jævlig hyggelig! Jævlig hyggelig! Kasper, spiller Haaland eller spiller han ikke? Erling Braut Haaland spiller. Nei! Etter det så snek vi til oss et bilde av en av mine barndomshelter. Spilt for både City og Arsenal. Deretter Martin Keown, en Arsenal-legende. Og jeg klarer ikke dy meg. Og ekte før Bruno tok over spikeren, så vil jeg bare si at dette her er helt sykt, og jeg følte meg mega privilegiert. Vi skal sitte her og se på to av kanskje de største norske fotballspillerne gjennom tidene konkurrere om et Premier League-gull i England. Det er forbanna sykt. Vi har igjen betalt mye penger for de billettene her. Det var rundt 5k per billett, men vi var klare. Og det var også gutta som vi møtte på puben som tilfeldigvis kom rett bak meg her. Er du klar? Ta det på den! Er du klar? Master. Det finnes ikke sjans i havet for at han er skadet. Alle skal være bort for å rose han her. Og det er Mene Brønner! Og det er kjempebrønner! Ta Arsenal som i Asse! Det er sånn slik Benny Weaken ligger. Ikke få noe å le. Hør! De backer gutta da! Super, super top! Super, super top! Comeback, jeg har meldt det. Vi går under, men vi skal gå tilbake. Jeg har meldt saken på straffen, det skjer! Jeg må investere det! Det skjer! Here we go! Come on! They go on! They go on!
do. Nesten der. Du hører på stemmen. Jeg ser ut som at jeg kan gå, eller? Jeg står mitt rå her. Det her to rødsprengte øyne. Prøve å se bra ut for kameraet, kjenner jeg. He's got options here. Gundogan flicked it on. Danger. Jack Grealish scores. Opp I ringa. Fortsett 20. Fortsett 20. Altså, vi har ikke bedre rikkel. Det der så jævlig klink stavspark. Og jeg endte opp med teppe på skallen til han foran meg. Han teppet jeg på skallen til. Gundogan, Kevin De Bruyne, her kan det avgjøres! Erling Braut Haaland! Premier League's toppscorer! Manchester City goal scorer number 9, Erling Haaland. Det jo helt elendig. Kan jo ikke spille FIFA. Sätter jag mig ner. Du har inte en äkta fotbollssupporter för du har varit på tur till klubben din och upplevt topp. Det har vi nu. Vi är goal out och vi tappte. Det är fotboll. Det är också glädje och det är skuffelse. Vi ser det med folk vi är glada I och vi ser det för att lägga Instagram-bilder. Men säsongen är lång och den är ända inte över. Titelracet det är inte på långt när avgjort och Brauten och Ødegaard, de ska fortsätta att kriga. Inte tänk på det. Det blir great, bro. Inte tänk på det. Inte tänk på det. Det blir great. Come on, you guys. Och ja, det blev kanske tap. Men Ødegaard har kapteinspinne och jag har trua. Jeg har høyet på puben. Jeg har skreket ut I glede. Jeg har vært stum av sjokk. Men heldigvis så ikke sesongen over.